Agder-spillerne Henrik Mehus og Markus Søberg. Og vi har vært stolt sponsor av Stavanger Oilers i over 3,5 år, og vi er veldig kjekke at de skal være med oss i kveld. Er dere klare til å se Kodiak i Rogaland for første gang? Ja! Er dere klare? Ja! 3, 2, 1.